Hva betyr rakkesesongen for deg? Masse trivelige folk, veldig mye koselige samtaler, artig prat om mat og mye glede og mye latter. Ja, det er det viktigste her. Ja. Får du noe omsetning på grisen din? Ja, før så har vi bare delt ut smaksprøver. I år det første gang vi ser det, og det går jo ganske fint. Ja. Vi sliter litt med tekniske systemer her, men så lenge den har kasse og kontanter, så går det jo an å få det til likevel. Ja. Kan du si litt om fjellgrisen din, Knut? Fjellgrisen er spesiell for det at den går på fjellet. Han beita der hele sommeren. Han går på inngjerning og inngjerner med elektriske hjelmer, men det er jo det at den lever fritt. Jeg er ute hele sommeren og egentlig hele høsten. Vi har griser som går ute i dag også. I dag er det snøvær, og grisen trives godt i sånt vær. Mye mosjon, mye bevegelse gjør at dette her smaker kjempebra. Vi får ikke klager, men vi får mer salg kort år. Så i år så har vi alt for lite gris, rett og slett. Vi er egentlig utsolgt når vi står her nå. Så vi har bare spart litt igjen til rakfisken. Da sier vi takk til Knut Ødegård. Han har ikke bare masse fjellgris, men har også masse gladgris.